Satt på spissen så vil jeg si at deler av min arbeidsdag skulle ønske at jeg slapp å drive med. At jeg nærmest driver og graver 14-15 år gamle jenter og noen gutter ut av blogosfæren. Fordi de knytter seg voldsomt opp til sine idealer, tror på stort sett alt og prøver å etterligne. Og føler at de selv er utilstrekkelig. Det forsterker deres dårlige selvfølelse fra før. De blir enda mer utrygg på seg selv. Unge mennesker som er utrygge, de sammenligner seg i stor grad med andre. Og så sammenligner de seg på en måte som gjør at de føler at de ikke strekker til. Det er for mange tall. Det er for mange bilder av små porsjoner. Helheten er kanskje at samme person spiser mer senere på dagen, men man kan få inntrykk av at det er dette man spiser. Det er for mange overbevisninger om hva som er sunt og usunt. Det som er riktig for en person, bloggeren selv, kan være helt galt for en annen person, så det er også litt for lite selvkritikk om det budskapet man sender ut. Dette er et prosjekt som handler om å bevisstgjøre bloggere om hva de sender ut. Fordi vi tenker vel at avsenderen også må tenke en del på mottageren. Mottagerne er mange, men en del av dem er unge, følsomme mennesker som idealiserer mange av sine bloggere, og da tar de budskapene ofte veldig bokstavelig, veldig konkret. Og vi som arbeider med spiseforstyrrelser, vi vet at tall, om det er vekt, om det er kilokalorier, om det er kilometer, om det er midjemål og så videre, blir noe man fort tar veldig alvorlig og bokstavelig, og så begynner man å sammenligne selv, og så tenker man selv at man er et udugelig menneske. I hele tatt, her kan bloggerne gjøre mye for å påvirke mindre negativt og påvirke mer positivt.